Snorre kommer snart, eller så rekker vi ikke skolen. Han kommer sikkert snart, han har bare sin egen tidsregning. Hva betyr det? Jeg vet ikke, mamma og pappa bare alltid sier det. Onkel Snorre har sin egen tidsregning. Se, der er han. Hallo, Is! Minitrafikanter! Onkel, så fin du er. Ja, ikke sant? Kledd som en ordentlig troppsfører som kan verdens viktigste regel, nemlig se og bli sett. Ja, det er faktisk veldig viktig i trafikken å se og bli sett. I trafikken? Nei. I selve livet, Madikken. Alt handler om det, å se og ikke minst bli sett. Hvorfor det? For hvis ikke du blir sett, så blir du ikke lagt merke til. Og la oss være ærlige, jeg er en fyr det er verdt å legge merke til, ikke sant? Småltroll, på rekke etter meg. Hvorfor går han frem? Mamma går alltid baket, så hun har bedre oversikt. Klare, fremad og marsj! Ok, på plass her. Sånn, nå må vi fokusere litt og følge med, for nå skal vi krysse en bilvei, og det kan være livsfarlig. Derfor har de malt disse stripene, og disse stripene kaller vi for zebrafelt, for de er hvitstripete, akkurat som en zebra. Nei, det er ikke riktig. Det er det visst. De er jo hvitstripete, de. Men enda viktigere er at man husker å se til venstre, så til høyre, og så til venstre igjen. Eller var det høyre? Og så helt feil. Hæ? For det første heter ikke dette et zebrafelt, det heter et gangfelt. Og for det andre er det ikke riktig om du ser til venstre eller høyre først. Jo, det er det. Nei, det som er viktig er å ikke stå for nær kanten, og se til alle kanter. Det er bare fint om alle ser til alle kanter, for da følger vi med flere steder samtidig. Ja vel? Hvis det kommer en bil, så skal jeg prøve å få øyekontakt med sjåføren. For jeg er helt sikker på at sjåføren ser oss. Vi kan jo ta regler også. Ja! Alle sider se og stå. Vent til klart. Klart å gå! Oi! Hup. Ok. Ja, da kan dere gå. Bra. Nå skal dere ikke temme med Antje med dekken. Jeg vet ikke. Jeg føler at jeg trenger en plan, liksom. Trenger man en plan for å drikke te? Jeg kan du ikke bare invitere på en kopp varmt vann med en tepose oppi? Teen må være spesiell. Magisk. En opplevelse som hun kommer til å huske resten av livet. Du må ikke gå baklengs, for da ser du ikke trafikken. Null stress. Jeg har gått baklengs gjennom hele livet, så akkurat det er jeg faktisk ganske god på. Jeg kan til og med moonwalke. Hva er moonwalke? Følg med, og nyt. Watch me! Kult. Men hvorfor sa du «watch me»? Det betyr «se på meg», og er fra en låt av James Brown. James Brown? Ja, James Brown. Ja, mange tror det var Michael Jackson som fant opp moonwalken, men det var James Brown som begynte med de svevende beina. Svevende bein? Ja, altså, jelly legs, boogaloo. Bare finner du på ord? Nei, det er dansebevegelser. Ok, la meg vise. Jeg må bare ha litt bakgrunns... musikk. Wow! I feel good! Like I knew that I would now. I feel good! Like I knew that I would now. But I got a you! Hva er det du holder på med? Jeg bare danser litt her. Ja, men det er jo livsfarlig. Du kan ikke drive og danse mett ute i veien. Ja, jeg vet det. Det var egentlig ikke meningen. Jeg ble bare drevet med da jeg skulle vise de barna noe greier. Hei, Charlie. Hei, unga. Dere må se til at denne danseløva holder seg på fortauet med dansetreningen sin. Ja, da vi skal det. Det er bra. Ha en fin dag på skolen. Takk. Ha det. Hørte du det? Hun kalte meg for dansløve. I'm all about dance, I'm all about love. Og hun så det. Du så ikke henne. Det der var farlig. Du må følge bedre med trafikken. Det som er med store kulturelle opplevelser, man glemmer fort både tid og sted. Når var det dere skulle være på skolen forresten? Om 7 minutter. Ja, da må vi skynde oss.
Nei, nå må vi følge med, for det er den farligste delen av skoleveien. Ja, for her er ikke fortet på noen av sine. Og det er vanskelig å se trafikken, og for sjåførene å se oss. Ok, da må vi gå i en klynge på denne siden av veien. Nei, vi må gå på rekke. Vi må gå på den andre siden av veien. Nei. Vi går i rekke på denne siden. Vi bør gå på den andre siden, for denne siden kommer bilene bakfra. Jeg ser poenget ditt. Vi vil ha øyekontakt med sjåføren hvis det kommer en bil. Nettopp! Bra! Ok, da krysser vi over her. Ser du, onkel? Her kan vi se om vi får øyekontakt med sjåførene. Ja, hvem er det som kommer her, tror du? Det er en dame, tror jeg. Er det Olga fra Tolga, eller? Kjenner du henne? Nei, men det ser ut som en Olga fra Tolga. Ja. Og se på han, og han ser oss ikke. Alle pass på! Helt langs kanten. Sånn, ja. Helt inntil kanten. Ja. Denne veien! Haha! Vi rakk det! Krøss i hatten! Nå vet jeg hva du kan gjøre på tedaten de damene. Gjør du det? Hva da? Du kan danse. Ja! Dans? Er ikke det litt rart, da? Eller? Nei, du er supergod. Vet du hva? Det er for så vidt sant. Men jeg vet ikke, ass. Det er bare noe med det å sitte og drikke te, og så bare reise seg opp og begynne å danse alene. Vi kan hjelpe deg, vi. Kan du? Ja! Nei, men det er jo en kjempeide, da. Ok, vi må bare finne det rette tidspunktet. Mamma har bursdag snart. Det er det rette tidspunktet. Og hvor lenge er det til? Ikke denne helgen, men neste. Oi, det er ikke så lenge til, da. Hvilken sang skal du danse til, da? Jeg kan jo bare ta den Superbad av James Brown. Den der Watch me! I got soul! And I'm superbad! Romeo! Romeo! Guttene skal vite at du aldri blir en Romeo! Romeo! Nå må du ta det med ro! Romeo! Nei? Ok. Jeg har det. I'm too sexy for my love. Too sexy for my birth. Nei. Jeg finner en sang til deg. Ok. Oi, vi må skynde oss. Takk for at du fulgte oss. Ja. Bare hyggelig. Gleder meg til danseøvinga. Gjelder å se og bli sett, vet du. I'm too sexy for my body. Nordic Family.